Hei, hei. Jeg har nå studert en bok som heter People in Glasshouses, skrevet av Tanja Levin. Tanja Levin vokste opp i Hillsong i Australia. Og hun har en meget interessant fortelling om livet i Hillsong. Hun førte dagbok under tida sin i Hillsong, og hun bestemte seg etter hvert for å skrive en bok. Det viste seg at det var mye snusk innenfor Hillsong, og hun gikk helt tilbake til røttene til Hillsong. Hun fant ut at det var faren til Brian Houston som faktisk grunnla Hillsong. Og faren til Brian Houston, han heter Frank Houston. Og han ble tatt i å misbruke barn. Han ble avsatt av selveste Brian Houston. Fordi han hadde, det viste seg at han hadde misbrukt barn seksuelt. Og han her, Frank Houston, han var mye snusk med helt til begynnelsen i hans forkynnerkarriere. For når han var medlem av Frelsesarmeen, så ble han tatt i å stjele til seg penger for å kjøpe seg en bil. Så Frank Houston, han hadde mye groms i sin forkynnerkarriere. Men allikevel så ble han akseptert som en karismatisk forkynner av dimensjoner etter hvert. Selv om han både hadde nerveproblemer, og han hadde stjålet penger, og han, ja, til slutt, når det kom frem at han også hadde misbrukt barn, så tok det slutt på hans karriere da, innenfor karismatiske bevegelser. Men altså, det er jo han som grunnla Hillsong. Så helt til å begynne med, i Hillsongs historie, så var det mye groms. Det var han som grunnla det, hadde ikke rent mel i posen. Og Brian Houston, sønnen hans, det var da han som måtte sparke Frank Houston ut av Hillsong-konsernet da, og sette en stopper for hans karriere som forkynner innenfor Hillsong. Men Brian Houston, han har gått videre ifra å være en pinsemenighet til å være en trosbevegelsesmenighet. Så det har vært veldig interessant å lese boka til Tanja Levin. Og hun avdekker jo at det var mye snusk, og at de her lederne, de prøvde å dekke over ting, og de gikk videre til å bli en karismatisk trosbevegelsesmenighet. Det er ingen tvil om det. Dette er da en innsidehistorie om et liv inn og ut av Hillsong, skrevet av Tanja Levin. Det var da en pinsemenighet i Australia til å begynne med. Tanja Levin dedikerte denne boka til sin mor og far, fordi hun syntes de var de fineste menneskene som hun noen gang har møtt. Så hun ærer sin mor og far da. Og hun begynner med ordet kristen, og hva man mener med det. Det brukes i dag løselig angående veldig mange forskjellige mennesker. Det er noen som ikke mener noe med ordet kristen, annet enn at vedkommende forsøker å leve et godt liv. I den settingen antar jeg at det ville være kristne i alle sekter, sier hun. Ordet har ikke helt en så fullblods betydning nå som det hadde på Sant Augustines tid og Sant Thomas Aquinas tid. På den tiden så visste man hva et menneske mente når vedkommende sa det var en kristen. Mange betegnelser blir brukt for å beskrive mennesker som går i menigheter som Hillsong. Disse beskrivelsene kan noen gang stemme, andre ganger overhodet ikke. I denne boka har Tanja Levin brukt definisjoner som stemmer overens med hennes teologiske forståelse av fraksjonen av det kristne klimaet som hun har studert. De er som en oversikt over denne religiøse troen som millioner av mennesker over hele verden har. Så altså, hva menes det med å være en kristen, sier hun? Problemet ved å slå fast en definisjon er at det er alt for mange autoriteter. Den kristne kirke har veldig mange fragmenter og avspring. Det vet man jo. I en kropp som sier at den har enhet.
Kristenheten utvikler seg konstant, og med den utvikler det seg doktriner som underbygger den. Det å være født på ny kristen, understreker det kristne standpunktet litt mer. Ja. Så Tanja Levin, hun tok et oppgjør med fundamentalistisk kristendom. Hun skriver: fundamentalistiske kristne tror at hver eneste bokstav på Bibelens sider er der fordi Gud pustet det inn, og at hvert ord skal tas bokstavelig. Ikke alle evangelikale er fundamentalister, men alle fundamentalister er evangelikale, sier hun. Og så begynner hun med at Frank Hewson i 1941 ble en kristen, 18 år gammel. Og så forteller hun om historien til Frank, eller hun forteller om historien til Frank Hewson da. Rett etter at en venn døde på en tragisk måte, så gikk han inn i Frelsesarmeen, og der møtte han kona Hassel og giftet seg. Paret var sine første år i Frelsesarmeen. Frank var der i en sosialarbeiders rolle ved Temukas guttehjem, hvor han lærte å vise omsorg for unge menn i nød. I resten av deres 12-årige tjeneste så var de kapteiner og ga seg inn i forkynnerrollen i Frelsesarmeen. Men dypt inne lengtet Frank etter noe mer. Det mirakuløse, et område som Frelsesarmeen ikke hadde noe særlig av, mente Frank. Der var veldedighet og evangeliet prioritert. En meget umirakuløs hendelse oppstod når en revisjon av kaptein Hewsons bøker av Colonel Bette viste alvorlige økonomiske uoverensstemmelser. Når dette ble oppdaget, led Frank av noe leger kaller for hysteriske anfall, hvor han ble fraktet hjem i en tilstand som en gal person. Han var helt i en fabelaktig tilstand. Han fikk et sammenbrudd. De ble tatt i økonomisk snusk. De hadde tatt dem fra kassa til Frelsesarmeen. Etter hvert så angret da det her ekteparet på det de hadde gjort. Men Frank Hewson, han gikk inn i en depresjon og fikk hallusinasjoner. En sånn hallusinasjon gikk ut på at Frank Hewson selv prekte foran en stor forsamling, sånn som det er beskrevet i kona sin biografi av hennes mann, Frank. Hassel, sa han, her er alle disse menneskene som venter på at møtet skal begynne, og vi har ingen pianist. Vil du skaffe en? Jeg oppmuntret ham ved å si at jeg skulle ordne det. Altså, Frank Hewson, han hallusinerte. Frank og Hassel nevnte nok ikke de psykiske plagene for Dr. Evans, som Frank hadde slitt med tidligere. Stakkars kona Hassel. 5 barn og en sint og syk ektemann. På den tiden kunne psykiske sammenbrudd føre til at folk var på sykehus i månedsvis. Så etter en stund fikk Frank en dåp i den hellige ånd og begynte å tale i tunger på en Assemblies of God-møte. Etter hvert så fulgte en skeptisk Hassel etter ham. Det var da kona. Fra da visste begge at pinseopplevelsen var sann. Etter dette så fikk Frank et rykte som en predikant og en gudsmann i den karismatiske bevegelsen. Han ble etter hvert general superduper av Assemblies of God i New Zealand. Men når han kom til Australia, så han ikke noe behov for å beholde formalitetene til Assemblies of God-hierarkiet. Han var ikke noe konkurranse for andre av sin posisjon. Hans sønn var heller ingen konkurrent for Ashley og Russell Evans. Så det her er altså litt av historien til Frank Hewson, faren til Brian Hewson. Brian Hewson hadde gått på farens bibelskole i New Zealand. Han var ingenting å skrive hjem noe om.
han gjorde ikke så mye ut av seg til å begynne med, han her er Brian Houston. Det var også tvilsomt at Frank Houston på denne tiden ville nevne noe om de seksuelle tilnærmingene som han hadde gjort imot tenåringsgutter. Det hadde versert noen rykter om det her gjennom nettverket i New Zealand, men den eneste pastoren som konfronterte han fikk en klar fornektelse fra Frank, og en fornektelse som han opprettholdt i over 20 år, før han ble stilt opp imot et hjørne av sin sønn, Brian Houston, og tilstod. Det er også trolig usannsynlig at Frank visste hvor hans visjoner hadde kommet ifra. Å si at hele Hillsong er basert på en tilsiktet løgn fortalt av en mann som rømte ifra sine egne demoner, ville kanskje være urettferdig. Det virker mye mer korrekt, om ikke også litt trøstende, at Frank selv trodde han hadde en visjon fra Gud, uansett hva hans medisinske og psykiatriske historier viste. Altså, det her er da fortalt med en viss ironi. Alt det her som er fortalt nå, hadde ingenting med Tanja Levine å gjøre helt til å begynne med. Familien hennes kom dit i 1977, når hun var 6 år gammel. I 1977 så lanserte Frank Houston Christian Life Center Sydney i mars 1977, og leide Sherbrooke-hallen i Sydneys Double Bay. Etter hvert som den vokste, flyttet det til Kuala Motor i Darlinghurst, og deretter inn i Dineford House i Goulburn Street. I februar 1978 reiste Brian, som da var 24 år, og kona, som han hadde vært gift med i et år, på en pilgrimsreise til Australia fra New Zealand. Brian ble assisterende pastor til sin far, Frank, og styrte husfellesskap på den tiden, kjent som bibelstudier, og nå som etter hvert som cellegrupper. Til å begynne med var det bibelstudier, etter hvert cellegrupper. I 1983 leide Brian og Bobby en skole, hall i et industriområde nordvest for Sydneys senter. Med en hodetelling på rundt 45 stykker var scenen satt. Altså, det kom 45 stykker på det her møtet i den her skolehallen. I begynnelsen var det 6 pastorer på Hills. Det var Brian, som var seniorpastor. Det var Michael Smith, Jeff Bullock. Han var musikkleder. Og Pat Mesiti og Donna Quinn var assisterende, og Mike Murphy var også en av teamet. Geoff Bullock, han forlot etter hvert Hillsong, og Brian Houston, han prøvde å sverte han når han forlot Hillsong. Geoff Bullock, han var en som bygde opp Hillsong-industrien, altså musikkindustrien. Og han er da kjent for masse sangutgivelser. Men når han forlot Hillsong, så ble han svertet av Brian Houston. Det kommer frem senere. Pat Mesiti var det også noe grums med. Det skal du få høre etter hvert. Men det hele var Brians show. Det slo ingen at det kunne være annerledes. På Hills elsket de alle bare Jesus i fellesskap til å begynne med. Tanja Levins inntrykk i 1985 var at Hills bestod av en gjeng med hyggelige folk, fordi hun hadde forandret skoler så ofte i barndommen, var hun alltid redd for nye barn å forholde seg til, så hun trengte uansett litt tid for å se hvordan ting egentlig var. De hadde trosbevegelsestermer på møtene, sånn som at helt i begynnelsen så sa de «Amen», og så for eksempel «You call it Amen», altså det er sånn trosbevegelses termer som får folk til å repetere seg selv. Hvis folk sier amen til det en forkynner preker, så kan forkynneren si amen, kaller du det for amen, og så får de folk til å repetere det om igjen og om igjen. Og så får han folk til å rope amen.
Och halleluja. Sånn at han får folk til å liksom repetere amen og halleluja mange ganger. Det er vanlig i trosbevegelsen. Så det her sier det at han gjelder vin at de hadde på møtene. De sang lovsanger lenge og vel, og de ga offer og tok nattverd. Og de betalte tiende, selvfølgelig. Og alt det her er sånn som man gjør i trosbevegelsen. Brian tok ofte kollekttalen for så å høre på Pat Mesiti, eller en av Michaelsene, eller til og med Donna etter hvert. På den tiden prekte man hver sin tur. Eller sang, eller delte en opplevelse. Til og med vanlige folk kunne stå opp i benkeraden og gi rapport om et mirakel i deres liv. Etter hvert som morgener ble mer formell, altså, etter hvert som møtene ble mer formelle, så ble tegn under helbredelse og mirakler ansett for å være... Jo, det er altså etter hvert som morgenene ble mer formelle, så ble tegn under helbredelse og mirakler ansett for å være kveldshendelser. På formiddagene var det tid for å lære fra Bibelen, vers for vers, ettersom det relaterte til våre liv. Vi ble undervist av en av de vanlige i teamet. Av og til hendte det også at Brian forkynte på formiddagene, men evangeliseringskveldene var hans virkelige domene. Han var vår seniorpastor og jonglerte dette med hans reiseforpliktelser til andre steder. Han var der de fleste søndager, men når han ikke var der, visste folkene på Hills at han var ute på slagmarken, noe som gjorde at de elsket ham enda mer. Brian var tullete eller tøysete og morsom. Han var klumsete og med en selvironisk humor som alle kunne relatere til. Alle hadde familier. Og prøvde å vinne folk på gaten. Brian var aldri en lærer, han var en predikant. Altså en evangelist på en måte. Når Tanja Levin klaget til faren om at de hver eneste søndag kveld hørte de samme gamle tingene, bli frelst, feire, vær sterk og flytt fjellene. Da ville faren minne Tanja Levin på at Brian sin gave var evangelisering. Kirken visste at Brian gjorde alt han kunne for dem og for evangeliet. Brian Houstons karisma er universelt kjent. Han taler internasjonalt, gir timer på bibelskoler og fyller stadium uansett hvor han går. Tanja kan fortsatt ikke sette ord på hva den presise appealen består av, men der er massevis. Brians raspende stemme hørtes forskjellig ut igjen når han snakket om sin fars moralske fall. Denne raspende stemmen med New Zealand-aksang var bare et verktøy i en slags motebransje. Brian bygger opp folk på en manipulerende måte med håp og løfter og hensikt. Han kan hvitevaske hva som helst gjennom sin talemåte. Når Brian ler, så ler folk, og så videre. Når Tanja ser Brian nå, etter at hun kom ut av Hillsong, så tenker hun, hvordan er det å være Brian? Hva ser han selv når han ser rundt seg? Hans bror, Graham, er en brandmann, er mye mer praktisk superhelt, kan man tenke. Han går ikke i kirken eller menigheten. Så er det tre søstre, en opprører som reiste tilbake til New Zealand med sin mann. Hun deltar ikke i Hills. Opplegget til Brian Houston. Marine ble gravid utenfor ekteskap og ble først bannlyst, men fikk et siste minutts nåde fra foreldrene og fikk beholde babyen. Hun går ikke på Hillsong. Så er det Judith. Hun går på Hillsong og stirrer beundringsverdig på Brian Houston. Eller beundrende på Brian Houston. Ser Brian på hans sønner og ser at historien gjentar seg etter hvert som de tar opp deres roller som ungdomspastorer og musikere. Joel reiser internasjonalt som en sanger, sangskriver og opptreder. Ben giftet seg med Lucille som ligner på hans mor. De er ungdomspastorer, og Bobby sier Lucilles sjokolade. Den yngste Laura arbeider nå fulltid for Hillsong. Er Brian klar over innflytelsen hans arbeid har på menneskers liv? Ser han hva som skjer etter at lyset går ned? En italiensk predikant som het Pat Mesiti var predikant på Hills og fortalte tåredryppende historier om sin barndom
og frelse. Han åpnet tilsynelatende sitt hjem og sine sår og trollbandt publikum på den måten. Pat fikk unge mennesker til å bli kristen og kaste rockemusikken og slutte med stoff. Pat var gift med Liz, som han hadde vært kjæresten med siden han var 13 år. Pat var alltid vennlig mot Tanya Levine. Frank Houston var viden kjent for at han hadde vekket folk opp fra de døde. Derfor hadde Hillsong en forventning om at Frank Houston, dersom noen døde, så kunne han komme, og de skulle da bli reist opp fra de døde ved tro. Tanya var med i begravelsen til en venns mor, hvor de hadde åpen kiste under seremonien, i tilfelle moren plutselig ble vekket til livet. Så Frank Houston, han hadde da rykte på seg for å vekke folk opp fra de døde. En dag satt Tanya med en venninne som fortalte henne at hun og kjæresten, som var den eldste i menigheten, hadde hatt sex uten å være gift. Så hadde venninnen tatt angrepillen, og dette hendte om igjen og om igjen. Hun var sammen med en eldste i helgene, men han mente ikke alvor. Og hver gang de hadde vært sammen seksuelt, så tok hun angrepillen. Hun tok angrepillen om igjen og om igjen. Det var da en venninne av Tanya Levine. Og det var da en eldste i menigheten som var sammen med denne unge jenta, og fikk hun til å ta angrepillen hver gang. Senere ble dette funnet ut av de andre pastorene, og han ble fjernet fra lederskapet i 12 måneder. Senere giftet denne eldste seg med en annen blondine, og de to begynte som pastorer for en egen menighet en stund, men så kom de tilbake til Hillsong. Da var de akseptert, inn i varmen igjen. Denne mannen var en merkelig fyr som ville at de skulle be om at Gud skulle forandre kjønnet i mors mage på deres barn nummer 3, fordi han ville at ha et annet kjønn på det tredje barnet, siden ultralyd visste at det var samme kjønn som de to første. Gud svarte ikke på den bønnen. Hills er en trosbevegelsesmenighet, ifølge innsideren Tanya Levine. Når Tanya vokste opp, så visste de at demoner var overalt. Jesus Kristus selvsagt hadde vært en eksorsist, sa de. På 80-tallet så var det demoner bak hvert tre. Hun forteller nå om møter med Derek Prince og demonutdrivelse på Hillsong. Selv om noen forsøkte seg på Tanya, så unngikk hun å få demonutdrivelse selv. Men en venn som hadde homofile følelser opplevde gjentatte eksorsismer uten at det hjalp ham noe som helst. Tanya Levine nevner Pat Robertson som en som hadde innflytelse i bevegelsen hun var en del av. Og han var imot feminismen og sa at det var en sosialistisk bevegelse som var imot familien og oppmuntret kvinnene til å forlate mennene sine. Og de praktiserte, ifølge Pat Robertson, også heksekraft og drepte sine barn. Dette gjorde at Tanya Levine ble interessert i å sette seg inn i hva feminisme egentlig gikk ut på, og hun fant ut at hennes eget syn på feminisme gikk ut på livskvalitet for kvinner, og det handlet om rettferdighet, valg og aksept og bragd. Den tankeskolen og indoktrinering hun hadde vokst opp med, handlet om rivalisering, ekteskapsmuligheter og villighet til å jobbe opp til en mannlig visjon, en maskulin visjon. Hun hadde tenkt svart-hvitt før, så det tok årevis å lære seg opp til å tenke fleksibelt og kunne tenke tredimensjonalt, litt på utsiden av feilaktige tolkninger av Guds ord, som krevde todimensjonal lydighet. Hun gav seg over til å tenke annerledes enn kun svart-hvitt etter hvert. Så hun tok et oppgjør med mye hun hadde lært i Hillsong, innen trosbevegelsen. Etter å ha levd under en klokke som sannsynligvis bare hadde noen sekunder igjen, var Tanya fascinert av folk som var i stand til å ha prosjekter som strakk seg 5 eller 10 år inn i fremtiden. Selv om hun ikke gikk i kirken, var hun overbevist om at det som skjedde rundt henne var rett ut av åpenbaringsboken. En verdensøkonomi, et samfunn uten penger, mikrochips. Tanya ble deprogrammert fra trosbevegelsen på en måte ved å jobbe i 5 år i Frelsesarmeen. Der så hun for første gang ekte kristen virksomhet.
Altså, hun så evangeliet i praksis i Frelsesarmeen. Så Tanja Levin, hun tok da oppgjør med mye som, av hysteriet som hun opplevde i Hillsong og i trosbevegelsen. Så for hun sier jo med klare ord at Hillsong er en trosbevegelsesforsamling. Og de hadde jo både Derek Prince og de hadde Pat Robertson som sine forkynnere. Og de drev med eksorsisme, og de drev med alt som trosbevegelsen er kjent for. Hun lærte da, ved å jobbe i Frelsesarmeen i 5 år, om ekte kjærlighet og det å vise Guds kjærlighet uten å dømme noen. Tanja så alt dette i Frelsessoldater i, altså i Frelsesarmeen. Hun tenkte at det var denne type kristendom som Frank Houston og Andre Evans en gang hadde sett i deres tidligste ungdommelige visjoner. Frank Houston og Andre Evans startet jo i Frelsesarmeen i sin ungdom. Nå for tiden så er nåde noe som forkynnes i Hillsong, og grace er noe som de kaller ungene sine opp for. Tanja så at frelsessoldatene var milevis foran de hun alltid hadde blitt fortalt var vinnerteamet. Mens Hillsong-jenter er opptatt med å være en kompanjong eller en hjelper for sin ekte mann, så har Frelsesarmeen ordinert kvinner til likeverdige posisjoner med menn helt siden grunnleggelsen. De har hatt en retningslinje på omgivelsene og menighetens ansvar til jorden som Gud ga dem siden 1992. I tjenestene de tilbyr, så følger de modellene til de beste praksiser. Frelsesarmeen hjalp Tanja til å se klart hva kristenlivet går ut på. Jeg tror det skulle være 1892. Brian Houston hadde en mobiltelefon i 1991, og det var få på den tiden som hadde det. Tanja var innom Hillsong i en barnevelsignelse. Men da hadde hun sluttet å gå i Hillsong. En pinsevenn trosbevegelsesfrase lyder: hvert løfte er midt i boka, hvert kapittel, hvert vers, hver linje. Jeg står på, har guddommelige ord. Hvert løfte i boka er mitt. Det var jo det de sa på levende ord også. Tanja reagerte altså på det med mobiltelefon, at Brian Houston hadde det. På den tida så var det sjelden at folk hadde det. Kenneth og Gloria Copeland var ivrig på å dele deres type av helse- og velstandsevangeliet på Believer Voice of Victory hver dag i Fort Worth, Texas. Kenneth Copeland hadde profetert over Sydney i 1988 at 12 måneder fra i dag vil du se på denne byen og si en av to ting. Vi ser den største utdøsselsen av den hellige ånd som vi noen gang har sett. Eller hvor mange flere katastrofer kan vi tåle? Og det er mer opp til deg enn det er til meg, sier Herren. Fordi jeg er klar. Uansett hva som hendte, så byttet Copeland kontoret i Australia fra Sydney til Brisbane i 1995 og hadde en konferanse mens de var der som Tanjas foreldre gikk på. På den tiden trodde Tanja det var bra for eldre folk å komme seg ut, og Tanja visste ikke mye om Kenneth og hans vakre kone Gloria, helt til moren ringte Tanja. Herren ville at Tanja skulle ha en helt ny vaskemaskin, sa moren til Tanja. Herren, moren og Tanja visste alle sammen hvor mye hun trengte en vaskemaskin på den tiden, så Tanja kom ikke med særlig motargumenter. Morsomt at du skulle si det, sa Tanja. Jeg tror han virkelig vil at jeg skal ha en bil også, sa hun litt ironisk. Når Herren taler til min mor, så vet du aldri hva som kan skje. Han endte opp med å bare ønske at jeg skulle ha en vaskemaskin, skriver Tanja. Mine foreldre hadde vært på en trosbevegelseskonferanse, hvor de hadde lært at Gud ville at de skulle være velstående. Jesus hadde kommet for å gi oss overflod, hadde han ikke. Tanja skriver: jeg visste ikke at mine foreldres egen kirke Hillsong var gjennomsyret med de samme ideene.
Jeg visste ikke at Tris og Houston kjørte høyt på Copeland-veien. Stien, altså de kjørte høyt på Kenneth Copeland sin lære. Selv om Brian Houston av og til nektet på det. Australia var på vei til å få en ny Jesus, en som brukte gukkisko i stedet for sandaler. Så Hillsong Australia slo seg inn på trosbevegelsesveien, og de fulgte Kenneth Copeland sin lære. Det var en av supermennene i Hillsong etter hvert som hadde levd i et umoralsk forhold. Tanja leste på pastor Philip Povels nettside hvor han så at Pat Mesiti hadde levd i utroskap, eller noe lignende som det. Det handlet om prostituering og telefonsex, og det var mye i avisene om $1 million som var brukt da. De fant aldri ut hvem som betalte for alt. Det var massevis av artikler angående Hillsong på Philip Powell sin nettside. Så der fant Tanja mange svar på ting hun lurte på. Philip Powell var en predikant som hadde vært i Assemblies of God National Executive til i 1992, og hadde forlatt det av prinsipielle årsaker. Han brukte de 10 neste årene på å fortelle folk hva han hadde sett og hva han nå så i menigheten. Tanja hadde lest artikkelen om Frank en tid før. Mynten hadde bare ikke falt ned i kassa før nå. Et par måneder senere kom Tanja tilbake til det samme. Hun nevnte dette for venninnen Jewel og spurte hvorfor hun ikke hadde fortalt henne om Frank Houston. Hun sa at hun ikke hadde hørt om det. Jewel ringte Megan, en annen venn, for å sjekke det. Megan var Brian Houstons personlige assistent. Når vennen Jewel ringte tilbake, sa hun at Megan hadde fortalt pastor Brian om dette spørsmålet, og han svarte med det samme. «Jeg skal ordne med dette denne helgen», sa Brian. Dette hørtes ut som gode nyheter. Det hadde bare vært 3 måneder siden forrige skandale. Ryktene gikk om at Frank Houston hadde vært involvert i pedofili. Det hadde vært tilfeller av slikt i den anglikanske kirken før i Australia, for ikke så lenge siden faktisk. Etter at erkebiskopen av Brisbane hadde blitt valgt til guvernørgeneral, møtte han anklager om at han ikke hadde handlet i saker som angikk seksuelt misbruk av kirkeansatte. 6 misbrukere var ikke de eneste som ble anklaget også. Også folk i høye stillinger som valgte å se en annen vei eller holdt tingene hemmelig fikk gjennomgå. Brian Houston måtte ha levd i en hule for å unngå disse nyhetene på den tiden. Disse sakene pågikk i årevis. Nå fikk også offentlighetene vite om at disse 6 skandalene ikke var enkelthendelser, for det hadde krevd et bredt nettverk av mektige folk for å dekke over disse ulovlige handlingene, som først ble avdekket i den katolske kirken og deretter av den anglikanske kirken. I løpet av denne tiden jobbet Tanja Levin med barn som hadde blitt seksuelt misbrukt eller fornærmet. Hun tok et tafé-kurs faktisk rundt dette temaet. Sikkert derfor at disse sakene vakte enda mer interesse og nysgjerrighet hos Tanja Levin. Hun var en sosialarbeider. Dette tafé-kurset gikk over 1 år. Så Tanja Levin var altså utdannet innenfor det å jobbe med barn som hadde vært utsatt for seksuelt misbruk. Så hun reagerte veldig på det her med Frank Houston, selvfølgelig. Brian Houston sto på scenen den dagen i november 2002 og forklarte det som han senere fortalte i pressen var det vanskelige tiden i hans liv. Han fortalte også media at han hadde vært fullstendig åpen og ærlig med hans menighet og hadde brukt ord som predator og sex offender. Dette hendte overhodet ikke i virkeligheten. Det han sa til pressen, det var ikke sant.
I alle fall, ikke den dagen Tanja satt i salen og hørte på når han fortalte om tingene for første gang til menigheten. Når det nå ble snakket om Frank Houston, var Tanja mer objektiv og uten følelser enn når det ble snakket om Pat Mesiti rundt overgrepsanklager, fordi hun hadde kjent Pat personlig. Så da var det mye verre for Tanja. Brian fortalte at omkring 2 år siden fikk Georg Aghajanyan en telefon ifra noen som anklaget faren hans. Jeg gjorde det tyngste i mitt liv og gikk til min far og konfronterte ham. Han brøt sammen og innrømmet at anklagene var sann. Da gikk Brian til siden og lot etterforskerne fra National Executive gjøre sine jobber. Min far ble funnet skyldig i alvorlige moralske overtredelser, sa Brian. Tanja ventet på å høre hva faren hadde gjort, men fikk ikke høre noe om det på det møtet. Brian sa at faren elsket Gud, og han angret og omvendte seg, og fortsatte å elske Gud etter det. Så tok Brian Bobby sin hand og ba om forbønn fra menigheten. Etter dette fikk de en stående applaus. Heller enn en stor innrømmelse fra scenen, var dette en tynn, liten innrømmelse, mente Tanja Levin. Det var overhodet ingen krav om rettferdighet, ingen nulltoleranse standpunkt angående det å misbruke barn. Det var ingen bønn om tilgivelse fra de sårede, ingen løfte om at den kjempestore menigheten ville stå sammen for å forhindre at noe slikt noen ganger skulle skje om igjen, om at politiet ville bli satt på plass slik at alle i lederskapet forstod tegnene og deres ansvarlighet. Selve den kriminelle handlingen ble ikke engang nevnt, kun et ønske om forbønn for Houston-familien. Tanja synes alt dette skurret, og det at folk gav Houston stående applaus midt oppi det hele. Tanja Levin var rasende over alt dette, og tenkte at de 12.000 personers den 12.000 persons store menigheten tok feil angående denne handlingen, og hun hadde rett, for dette var ikke noe Jesus ville ha gjort. Den svart-hvite fundamentalistiske kristenheten er et lett fordøyelig for mennesker som er i en psykologisk ubalanse, for eksempel de som har en hjerneskade, mental sykdom, barn eller eldre og voldsoffere, har kanskje ikke de kognitive funksjonene som må til for å kunne skille ut den enkle propagandaen som de blir matet med. Folk med kroniske smerter, stoffproblemer eller terminal sykdom kan også ha problemer med å skille ut hva som er virkelig og sant gjennom falsk propaganda, mente Tanja Levin. Troshelbredelsesevangelister er rovdyr av en spesiell variasjon. De vet godt om desperasjonen blant publikum om å bli frisk. De vet at noen mennesker vil gjøre uansett hva for å bli frisk, eller for at deres barn skal bli frisk. Uansett hvor fattig de er, så kan Gud være deres eneste håp. Dersom Gud vil ha bevis på deres tro, og det vil han tydeligvis gjennom trosbevegelsesforkynnerne, så bør de være villige til å vise Gud sine offer i dollar. Rådgiveren i Australia-byen, hvor Hillsong var, sa i en tale at de mistet ungdommer fra ALP til Hillsong. Og et problem vi har er at folk som går til Hillsong møter, tror at det gjør noe for samfunnet. Hillsongs nye bygning ble designet for å ta opp musikkalbum, altså gjøre opptak av musikk, med god akustikk i salen. Hillsong har gjort for kristen musikk det som Dixie Chicks gjorde med country og western. De gjorde det sexy og mainstream. Dette var ikke tilfeldig, fordi ettersom Hillsong musikkonferanser ble mer suksessfulle, gjorde menigheten det også. Når musikklederen Geoff Bullock forlot Hillsong i 1995, var det en perfekt mulighet å få ut den kvinnelige artisten Darlene Check inn i lyset, i lederskapsilden. Darlene erstattet Geoff sin maskuline profil. Darlene var lenge en internasjonal kristenstjerne, og etter eget utsagn en predikant i Hillsong-forsamlingen. Hillsongs tilbedelsesmusikk tar opp mellom en tredje og en halv av tiden man tilbringer på et møte. Instruksjonen om å ta med folk til kirken er ikke bare for å få folk frelst.
For når du kommer inn i menigheten, er det som å komme inn i et auditorium, et stort konsertstadium. Du er i en komplett kontrollert sensorzone. Musikken er nyttig til å få deg inn i bygningen og holde deg der lenge nok til å bli rekruttert. Den amerikanske hypnotisten Dick Sudpen sier at teknikker som brukes i transeinduserende kirker er de samme som man bruker for å indusere pasientene sine inn i en hypnotisk tilstand. Forskjellen er bare, sier han, at hans pasienter vet om at de blir hypnotisert. En repeterende rytme, ideelt fra 45 til 72 slag per minutt. En rytme nær slagene til et menneskehjerte er veldig hypnotisk og kan generere en annen bevisst tilstand. Med åpne øyne i en veldig stor prosent av befolkningen, og straks du er i en alfa-tilstand, da er det minst 25 ganger så lett å suggere som du vil være i full beta-bevissthet. Musikken er trolig den samme for hvert møte, eller inneholder de samme slag, og mange vil dermed gå inn i en annen bevissthet nesten med en gang de kommer inn på møtet. De gjenkaller nemlig tilstanden sinnet har vært i fra tidligere møter, og responderer i henhold til den førhypnotiske programmeringen. Ganske enkelt så er basis for overtalelse alltid å få tilgang til den høyre side av hjernen. Venstre side er nemlig analytisk og rasjonell. Høyre side er kreativ og forestillende. Ideen er å distrahere din venstre side av hjernen for å gjøre deg opptatt. Tankestoppende teknikker brukes for å få sinnet til å flate ut. Dette er endrede bevissthetstilstandelsesteknikker. Altså, de bruker musikken som hypnose. Fordi, ganske enkelt, det er det at de skal få tilgang til din høyre side av hjernen. Fordi venstre side av hjernen er analytisk og rasjonell. Høyre side er kreativ og forestillende. Så ved å distrahere din venstre side av hjernen, så bruker de tankestoppende teknikker for å få sinnet til å flate ut. På den måten så kan de manipulere deg mye lettere. Dette er endrede bevissthetstilstandsteknikker som induserer ro ved å gi sinnet noe enkelt å fokusere på. Bevissthet. Ved å fortsette slik så gir de en følelse av glede og etter hvert hallusinasjon. Resultatet er reduksjon av tanker, og etter hvert, dersom man gjør dette lenge nok, utslettes eller opphører alle tanker, og alle tanker blir tatt bort fra alle og alt, bortsett fra den som kontrolløren styrer, altså den som hypnotiserer deg, kan styre tankene dine. Og det kan de gjøre gjennom musikk. Og hvis de bruker en rytme som er nær opp til hjerteslagene til et menneske, så kan de endre bevissthetstilstanden din. Altså, de kan hypnotisere deg lettere. Og hvis de da klarer å distrahere den høyre hjernehalvdelen, så er du mye mer mottagelig for å bli hypnotisert. Ved å fortsette slik så gir de en følelse av glede og etter hvert hallusinasjon. Resultatet er reduksjon av tanker, og etter hvert, dersom man gjør dette lenge nok, utslettes alle tanker, og alle tanker blir tatt bort fra alle og alt, bortsett fra den som kontrolløren styrer. Overtakelsen er da fullført. Det er viktig å vite at når medlemmer eller deltakere blir instruert til å bruke tankestoppende teknikker, så blir de fortalt at de vil dra fordeler ved å gjøre det. De vil da bli bedre soldater eller finne et nytt lys, som de sier. Det er tre hovedteknikker som brukes for å stoppe tanker. Den første er å marsjere med bom, bom, bom slag. Marsjere rundt. Det kan generere en selvhypnose og gir stor mottagelighet for suggesjon eller innbildning. Den andre tankestoppende teknikken er meditasjon. Dersom du bruker
en och en halv timme varje dag i meditation, så vill det efter någon uker vara en stor möjlighet för att du inte går tillbaka till full beta-bevissthet. Och du vill förbli i en fixerad tillstånd av alfa så länge som du fortsätter att meditera. Tanja ser inte att detta nödvändigtvis är fel där som du gör det på egen hand. Ja, alltså, jag menar ju att meditation är fel. Men det är ett faktum att du får sinnet ditt till att flata ut. Tanja har jobbat med meditatorer på en EEG-maskin och resultatet är konkluderande. Jo mer du mediterar, ju flatare blir, blir ditt sinn intill det efter vart så upphör alla tankar. Så det här är en konklusion genom en EEG-maskin. Att hvis du mediterar ofta så blir ditt sinn flatare och flatare helt till du klarar att få alla tankar till att upphöra. Den tredje tankestoppande tekniken är att synge och repetera ord vid att känta eller mässa. Hvis du mässer slik genom meditation, för exempel så kan du mässa vid att tala i tungor. Och du kan också mässa vid att bruka ett ord eller ja, mässa ett eller annat. Det är den tredje tankestoppande meditations eller tankestoppande tekniken. Efter 45 minuter med musik blir ett budskap repeterat till ett klart publikum. Är det tillfälligt att Brian Houston brukte ordet purpose, alltså hensikt, 124 gånger i den 53 minuts talen i 2005 på den internationella Assemblies of God-konferensen. Alltså han brukte ordet purpose 124 gånger i loppet av 53 minuter. Det är ju att repetera ett ord. Jag tror inte det är tillfälligt att du gör det här. Möjligt helt till jag tälte pastor Ashley Evans från Paradise Church. Han gjorde akkurat detsamma med ett ord. Och det ordet var auktoritet. Denna gången brukte han ordet auktoritet 141 gånger på 52 minuter. Tänk att bruka ordet auktoritet 141 gånger på 52 minuter. Det är repetering. Det är alltså mässing av ett ord. Det här är då en tankestopperteknik som de brukar. Och det här är vanligt innanför trosbevegelsesmenigheter. De kan köra på ett tema ett helt, genom ett helt möte. Alltså de kan bruka ett ord hundrevis av gång för att ge dig en tankestopper. Alltså de kan manipulera dig på den måten. Så har vi något som kallas för mystisk manipulation. Det är manipulation av upplevelser som visar sig spontant. Men fakta är att det var planlagt på förhand och orkestrerat av gruppen eller dess ledare för att demonstrera gudomlig auktoritet eller åndelig förfrämmelse eller en speciell gave eller talent som därefter tillåter ledaren att omtolka händelser, skriften och upplevelser så som han eller hon önskar. Alla tankereformprogram brukar mystisk manipulation. Pinsevänner är definierat av tegn och under och om de är där eller inte vill du bli överbevist om att de är där uansett. Andra Mosebok kapitel 7 vers 18-13. Det handlar om staven som blev till en slange och farao kunde också få faraos trollmän kunde göra det, men Moses slange spiste de andra då. Hon har bara tagit med det skriftstället. Det handlar ju om att faraos trollmän de kunde utföra häxekunster som liknar på det samma som Moses kunde göra. Det står om det i andra Mosebok kapitel 7 vers 18-13. Bara som ett tankekors. I 2006 så hade de en konferens på Hillsong som heter Color Your World. Color Your World. Det kan du läsa om på sida 15 i boken Titania. Framgångsteologerna bryr sig inte så mycket om bibeltexter. Möter har inte engångsbudskap längre. Talare framför bara någon feel-good-saker. Som referenspunkt plejde Assemblies of God-pastorer vanligtvis att citera andra pastorer
bøker og konferanser, celebrities, det vil si rike trosbevegelsesforkynnere, filmklipp, historier de hørte av venner, ting som hendte på siste konferanse, og frasen noen sa en gang. Enhver referanse til Bibelen er bare tilfeldig. Veldig unyttige prekener, med andre ord. Tammy Faye Bakker sa en gang at du kan lære deg selv rett ut ifra en relasjon med Gud, uten å bruke Bibelen. Det er jo et rødt flagg. De bruker et ladet språk. Grupper tolker eller bruker ord og fraser på nye måter, slik at outsidere ofte ikke forstår hva det handler om. Denne jargongen består av tankeeliminerende klisjeer. Jesus sa at på dommens dag skal vi bli holdt ansvarlig for hvert ord vi har brukt i våre liv. Dette betyr at jeg trenger å boke en domsuke spesial, for det behøves lang tid. Det var litt sånn ironi fra Tanja. Ordspråkene sier at liv og død er i tungens vold. Halvparten av den moderne evangeliske kirken er basert på dette alene. Hva du sier, er hva du får. Blab it and grab it. Trosbevegelsen. Trosord og ord av frykt. Trosord er det samme som ord av frykt. Du kunne jo drepe deg selv dersom du sier feil ting her, sier Tanja Levin. Altså, trosbevegelsen sier jo, hva du sier er hva du får. Og du må passe på hva du sier. Du må ikke si, for hvis du for eksempel er syk, så må du ikke si det. Du må bare si at du er frisk. Og Tanja Levin, hun er litt ironisk. Hun sier, du kunne jo drepe deg selv dersom de sier feil ting her. Man skulle jo tro at dette her ville utfordre noen til å praktisere hva de forkynner. Allikevel er masseevangeliseringen de mest verbale bablinger i historien nå, om ikke i hele kristenhetens historie. Tanja sier hun har blitt infiltrert av kristianes-språket hele livet. Det er noe innfløkte greier som bare de kristne forstår, og man snapper opp nye tillegg i språket bare ved å være på alle konferansene. Hun kaller det for et kristianes-språk. Kristianesisk, akkurat som kinesisk. Her er en liste over ord som ofte brukes på Hillsong-møter eller av trosbevegelsespredikanter på TV. Så har hun en liste over kristianesisk. De kan for eksempel si God er lik Santa Daddy. Jesus er lik the guy behind the Christmas spectacular. Holy Spirit er lik any sort of rush you might feel during the Christmas spectacular. The you're our God's church, det vil si Hillsong. Saved er lik omvendt til pentekostalisme. Ufrelst er lik alle andre. Unchurched, de som ikke er låst inn i en menighet og derfor umulig kan være frelst. Backsliders, folk som har sluttet å gå på Hillsong-møter. Laying on of hands, vanligvis for helbredelse, populært på ungdomsmøter, kan føre til ekteskap. Og også laying off of hands, det er jo når folk faller på gulvet. Og her kommer det, slain in the spirit. Når den hellige ånd tar tak i deg så sterkt at du faller bakover ofte etter at noen har lagt hendene på deg. Møteverter er like catchers. Folk som tar imot de som blir slått i ånden, slik at de ikke slår hodene deres i gulvet og besvimer. Carpet time, det er like tiden imellom når du mister bevisstheten og våkner opp igjen, og går tilbake til setet ditt og setter deg. Gone to be with Jesus, det er like død. Immorality, alt som har med sex å gjøre utenfor ekteskapet. En livsstil de ikke godkjenner, det er homofili. Narkomane, folk som ikke kler seg så fint som oss. Det å gå til en annen menighet enn Hillsong pleide å være som å gå på en helt forskjellig restaurant. Ta det eller forlate det. Det å forlate en tankereform, et tankereformsprogram, er ladet med utgangskostnader. De tingene som du må gi opp for å forlate sammenhengen, eller til og med tvile på lederen. Alle de forretningskontaktene, alle familien, all kjærligheten og sannheten og penger
som har blitt investert med person. Det er vanskelig å reise seg og bare gå ifra et tankekontrollsystem. Det er vanskelig å reise seg og gå fra alt du har sett og opplevd selv. Og jo mer tid du bruker der, jo vanskeligere blir det å huske ditt gamle jeg. Men hvorfor vil du huske det? Du vet uansett. Ironi. Hvorfor ville du lengte etter ditt gamle liv i synden når Jesus døde for en frihet som dette, sier de i Hillsong. Bare de gode dør ung. Hillsongsjentene var fornøyd med å underordne seg til en ekte manns autoritet. De bare håpet at når de fant den ene Gud mente skulle være den akseptable, så skulle de være til behag for ham. Deres ledere i denne operasjonen er Bobby Houston, kona til Brian Houston. Hvordan skal man forklare den høye pastorinnen av Hillsong, juvelen i Bryans krone? Hun måtte bli sett og hørt for å bli trodd. Før Tanya forlot Hillsong, var Bobby pastorens kone en søt, surrete jente. Kvinnene på Hillsong ble lært opp til å støtte mennene og mennenes visjoner og være deres medhjelpere. De skulle ikke ha sine egne prosjekter på gang, men være mannens medhjelper og støtte ham. De brukte ordspråkene 31, og den ble sitert av kona til Brian Houston selv, altså Bobby. Kapittel 16. Oral Roberts var på TV på Benny Hins TV-show en gang og sa at siden 80% av amerikanere hadde opplevd skilsmisse, så ville ikke Gud holde det opp imot dem lenger. En jente som het Veronica, som Tanya kjente, hadde foreldre som var i Hillsong. Plutselig ble faren kjæreste med en gift kvinne i Hillsong, og foreldrene ble skilt. Mannen til den nye kjæresten til Veronicas far godkjente at Veronicas far overtok kona hans. De går alle tre fortsatt i Hillsong og sitter sammen på møtene. Lederskapet har så langt ikke sagt noen ting om dette. Kapittel 17. De fleste menigheter drives av menn. Hillsong er drevet av menn. Alle medlemmene av Hillsong, direktører, PTI, LTD og menighetseldste er menn. Mennene i Hillsong skal styre over konene og samtidig demonstrere medfølelse. Skjønnheten til deres kone er refleksjonen av deres hellighet. Kona bør være i stand til å få barn, være meget fruktbar. Det finnes ikke større forbannelser enn å ikke kunne få barn. Hillsong er et produksjonshus, et stort studio hvor de gjør musikkopptak live. Publikummet betaler for å få være en del av innspillingen. Hillsong er artisten, opptaksselskapet, utgiveren, distributøren og detaljisten. Arbeiderne får ikke lønn, og ingen skatt blir betalt på noen av disse sceneproduksjonene. På en måte som noen andre gitarister eller band ville ha krevd å få. Hillsong får alle pengene, bortsett fra sangskrivene og copyrighten, som må betales, pluss kanskje noen få produksjonskostnader. Og alt er skattefritt. Gjennom Leadership Ministries, Incorporated, LMI, får Brian og Bobby Houston sine lønninger. LMI styrer eiendommene til Houston, og de gjør en skattefri profitt på eiendommen, som de kan fortsette å bruke. Det finnes også en Life Ministries INC i West Australia som mottar samme skatteinnrømmelser. Hillsong leier også ut dets nåværende møteplasser til bedriftsselskap privat. Du kan finne på mye du kan gjøre gjennom et kirkeforetak skattefritt, nemlig. Når en predikant preker andre steder enn hjemme, får han såkalt kjærlighetsoffer-tillegg. Nå for tiden skjer dette i det skjulte. Predikanter får store summer for å komme og preke andre steder. Brian har skrevet en bok med titelen «You need more money». «Money is the answer to everything». Se side 23 angående skattesnusk. Den personen alle i trosbevegelsen har felles, også Hillsong, er Oral Roberts. Bortsett fra Kenneth Hagen selvfølgelig. Så et frølæren og sitt universitet a la trosbevegelsen. Trosbevegelses celebriter som besøker Hillsong med sine privatfly for så å ta seg en ukes ferie på Hawaii i samme slengen, det er mange.
Dersom ikke Billy Graham hadde anerkjent Oral Roberts offentlig, så ville Oral Roberts trosbevegelsesuniversitet og alle hans fremgangsprotesjer aldri blitt noe av. Så Billy Graham, det var han som fremmet Oral Roberts. Hillsong hadde koblinger til trosbevegelsen og Oral Roberts. Se side 23. Jim og Tammy Feibacker var også inne i bildet, pluss Pat Robertson. Så var også Kenneth og Gloria Copeland. Kenneth hadde jobbet som pilot for Oral Roberts og studert under Kenneth Hagen. Pat Mesiti var involvert i Amway dessuten og lærte der kraften i motiverende taler. Så det var mye grums med han her Pat Mesiti. Han var involvert i Amway. Og Amway, det var noe jeg hørte om når jeg var i trosbevegelsen. Det var folk i Levende Ord som var involvert i Amway. Og det var blant annet en ung dame, ivrig ung dame, som forsøkte å få meg til å være en sånn her selger innenfor Amway. Og jeg visste jo ikke det da, men jeg vet jo det nå, at Amway, det var noe som var startet av folk innenfor trosbevegelsen. Og det, derfor det er sånn pyramidespill innenfor Amway. Det er jo det akkurat det samme som innenfor trosbevegelsen. Det er et pyramidespill. Og det er forretningsforetak. Hvor lederne får ting skattefritt. De får sine lønninger fra bevegelsen. De har laget sånne skjulte system hvor de får penger skattefritt. Og de får sin lønn. De blir rik, rett og slett. Det som er mest urovekkende er Hillsongs omfavnelse av trosbevegelsen. Fra Hillsongs nettstede, vi tror at Gud vil helbrede og forvandle oss, slik at vi kan leve sunne og velsignede liv for å hjelpe andre mer effektivt. Å følge med læren om at Gud alltid vil helbrede, og at velsignet tilsvarer sunn, det er velstandsevangeliet, som legger til at Gud vil berike oss økonomisk. I Pastor Brian Houstons bok «You Need More Money» fra 1999 fremmer han velstandsevangeliet. Han fremmer altså trosbevegelsen. Vi må bli komfortable med rikdom og bryte trelldom, skyld og fordømmelse av fattig tenkning. Fattigdom er definitivt ikke Guds vilje for sitt folk. Faktisk snakker alle hans løfter om velsignelse og velstand. Side 8 i boka til Houston. «You need more money». Houston insisterer på at han bare fremmer og søker rikdom til uselviske formål som å investere i tjeneste, men det er vanskelig å forene ideen om at fattigdom definitivt ikke er Guds vilje. Med Paulus sin lære om å være fornøyd i enhver situasjon, uansett om man er sulten eller mett, enten det er å leve i overflod eller i mangel. Du kan lese Filipperne kapittel 4, vers 12 om det. Paulus sa faktisk at vi må være fornøyd med lite, og vi skal ikke kreve å ha mye. Du kan gå til en nettside som heter narconnections.com, og der finner du Brian Houstons koblinger til trosbevegelsen. Og Brian Houston sin menighet, Hillsong, de praktiserer også tiende. Og tiende, det er en falsk lære, som selvfølgelig, det blir jo forkynt innenfor pinsebevegelsen også, det har det blitt gjort i masse år. Men læren om tienden, den stemmer ikke med Bibelen. Det var noe som jødene skulle praktisere, og de skulle betale tienden til levitter, og det hadde med tempelet å gjøre. Og tempelet, det eksisterer ikke i dag, og menighetene, de har ingen levitter. Og det her, det er en gammeltestamentlig lære som vil legge folk inn under loven, rett og slett. Tiende, det er ikke for de kristne. Tiende, det var noe som de skulle gjøre når tempelet var der, og det handlet om å opprettholde loven. Og det å kreve at folk skal betale tienden, det er å kreve at de skal legge seg inn under loven. Så det er en falsk lære. Så Hillsong, de praktiserer tiendegiving. Og det gjør også han Jostein Krogedal. Jostein Krogedal, det var han som etablerte Hillsong i Norge. Det er 8 menigheter som er lagt inn under Hillsong i Norge.
Skal vi se. Hillsong Norge. Det er en menighet i Oslo, en i Stavanger, en i Sandnes, en i Drammen, Egersund, Kristiansand, Trondheim og Ålesund. Så det her står på Hillsong sin nettside, Hillsong Norge. Hillsong ber ungdommer og eldre om å gi tiende. Vi hører ofte at Brian Houston hevder at folk skal betale tienden. Vi vet at Hillsong er der de er i dag, i hovedsak gjennom deres falske helse- og velstandsevangelie. Selv om Bibelen lærer at kristne ikke skal stjele, ser det ut til at Hillsong synes det er deres rett å ta penger fra mennesker ved å komme med falske påstander om Gud og hans ord når det gjelder å gi til Gud. Det forventes at en kristen gir fritt og ikke under tvang. Hver og en må gi som han har bestemt seg til i sitt hjerte, ikke motvillig eller under tvang. For Gud elsker en glad giver. 2. Korinterne 9, kapittel 9, vers 7. Selv om Bibelen lærer at kristne ikke skal lyge, er Hillsong i stand til å misbruke skriftene så lenge de får penger inn. For eksempel tilbyr Hillsong så sier Hillsong at Gud elsker en glad giver, og du må gi tiende. Og hellige gaver. Altså, du må så et frø av penger. Det er jo trosbevegelseslære. De misbruker ofte Malakias 3, hvor de perverterer teksten for å lære at folk blir forbannet hvis de ikke gir penger til Gud. Så de er akkurat som trosbevegelsen. De lyger om tienden, og de lyger om Malakias 3. Så hvis de nekter på at de betaler tienden, så skal jeg spille et klipp her nå da. Skal vi se om jeg finner det frem. Det er jo sånn at Bill Johnson, han er en del av de som kommer og forkynner på Hillsong. Så han har vært på Hillsong flere ganger og forkynt. Bill Johnson i Bethel Church. Skal vi se, jeg må bare finne det. Jeg skulle vise deg klipp med en dame som forkynne at man skal gi penger. At man skal gi tiende. Et lite øyeblikk her. Her skal du få høre. Det er en som vil ha inn tiende her da. Skal du få høre henne. Cass Langton. Good morning! I look like an airline stewardess today, unintentionally, but I brought my suitcase with me. How are you? Ja, hun skal først fortelle om en koffert som hun hadde tatt feil av, og så har bestemt hun seg for å gi den tilbake til eieren. Det er et langt innlegg om kofferten, jeg bare hopper over det, så skal du få høre når du kommer til tienden. It was so exciting to be home. Threw everything in the car, went back to the farm, and we went to bed that... And maybe a couple of pairs of boxers... Hun har en lang manipulat...
manipulerende tale angående den kofferten som hun tok feil av på flyplassen. Og så vurderte hun om hun skulle levere den tilbake, så bestemte hun seg for at hun skulle levere den tilbake. Men så drar hun det til tienden. Hun sier til folk at når de ikke betaler tienden, så stjæler de. Det det hun vil frem til. Shorts. But the suitcase wasn't mine. And so I had a bit of a dilemma. Was I going to return the suitcase and all the very beautiful... Hun står på Hillsong og forkynner det her. ...things, or should I keep it? What do you think I should do? Right, so on Friday morning I actually returned the suitcase to the airport. I gave it back to them, and it made me start to think about our giving this morning. Do you see, because in your hand, when it comes to your tithe and offering, all of our money ends up looking the same. Just like my suitcase looked like the lady's suitcase. Your money can look like it's all the same. But the truth is the Bible tells us that the tithe, the first 10% of everything that you own, actually belongs to the Lord. That it's not yours to keep, actually belongs to God. In fact, Malachi 3:10, which we're very familiar with, it says, you rob God if you maintain the tithe for yourself. If you try to keep that 10%, it's not yours. And Jesus said about that money, he said, do you know what? You've got to give to Caesar what Caesar's, but you give to God what is God's. And so this morning when it comes to our tithe and offering, you don't get to keep the suitcase that's not yours. You don't get to keep the 10% that's not... Ja, så der hørte du jo det at de forkynner til unge mennesker at de må betale tienden, eller så stjeler de fra Gud. Og tienden, det som sagt en gammeltestamentlig lærer som var for jødene når de skulle opprettholde loven, og de skulle betale tienden til levitta. Det er ingen levitta i menigheten i dag. Det er ingen levitta som kan ta imot tiende, og det er ingen tempel. Så tiendelæren er ikke for de kristne. Det står ingen påbud i det nye testamentet om at vi skal betale tienden, og at vi må betale tienden. Og så er det da Phil Pringle kaller Hillsong-lederen Brian og Bobby Houston for store apostler. Så de er innenfor apostellæren innenfor NAR. Phil Pringle ble invitert til å forkynne på Hillsong, og beskriver sine nære venner Brian og Bobby Houston som store apostler. Dette er en stor og ny apostolisk reformasjonsterminologi. Denne beskrivelsen kommer fra en mann som også er beskrevet som en apostel i sin egen C3 globale bevegelse. Det ville være riktigere å erstatte ordene store apostler med den bibelske beskrivelsen superapostler, ordene som apostelen Paulus brukte for å kalle falske lærere i Korint. Dersom noen kommer og forkynner en annen Jesus enn den vi forkynner, eller hvis du mottar en annen ånd enn den du mottok, eller hvis du aksepterer et annet evangelium enn det du aksepterte, kan du tåle det. Så tåler du det veldig lett. Og så sier han, jeg anser faktisk at jeg ikke er det minste dårligere enn disse superapostlene, selv om jeg er ufaglært i å snakke. Så det står om i 2. Korinterne kapittel 11, vers 4-6. Altså Paulus han brukte ordet superapostler ironisk. Så det det vi kan kalle Brian og Bobby Houston. Han kalte superapostlene for falske apostler. Så det var det at du blir kalt for apostler, det er et rødt flagg, for det er det innenfor NAR, Ny Apostolisk Reformasjon. Det har jeg mye av på min kanal, og det er en falsk lærer. Så de er med i NAR-nettverket. Yes, skal vi se her et litt øyeblikk.
Ja, med mindre du har vært under en stein, vet du at Hillsong er et globalt fenomen. Nu, når jeg skriver det her, så har bandet mer enn 5,3 millioner Facebook-venner, 982K følgere på Twitter, og YouTube-kanalen har blitt sett av nærmere 50 millioner seere. Så Hillsong-nettverket er stort. Det er en av verdens raskeste menighet med menigheter rundt omkring i Australia, London, New York City, Los Angeles, Paris, Stockholm, Moskva, Kiev, Barcelona, Tyskland, Sør-Afrika, København og Norge. Han har da skrevet boka «You Need More Money». Så boka hans, You Need More Money, det er direkte trosbevegelsesbok. Så det er ingen tvil om at de er inne i trosbevegelseslæren. Pluss at de har hatt Bill Johnson som taler på sine konferanser. Og jeg har gått gjennom Frank Hewson nå. Jeg tar litt ekstra. Nå er jeg ferdig med boka til Tanya Levine, så jeg bare tar litt ekstra ifra informasjon ifra internett angående Hillsong. Så altså, Hillsong-grunnleggeren, Frank Hewson, han hadde sin sine røtter i altså, han var innom Frelsesarmeen, men de, Hillsongs sine røtter er opprinnelig i New Order of the Latter Rain, N-O-L-R. I dag er det her den internasjonale anerkjente nyapostolisk reformasjonskulten. De har sine røtter derifra. Så han er Frank Hewson. Blir sterkt involvert i New Order of the Latter Rain-kulten selvfølgelig. Gjennom David Bertram og Ray Bloomfield. De påstod at de var pinsevenner. Det var mange som trodde de var pinsevenner. Det var jo det mange trodde angående trosbevegelsen i Norge også. For eksempel når jeg reiste til Levende Ord i Bergen, så trodde jeg at det var en pinsevennsmenighet. Det var en vanlig pinsevennsmenighet. Bare at de hadde tatt vare på det karismatiske på en annen måte. Jeg visste ikke at det var noe annet. Jeg trodde det var en del av pinsebevegelsen. Og det trodde de da om New Order of the Latter Rain. Så Frank Hewson, han hadde jo sine røtter der. Så det er der Hillsong også stammer fra. Ja, så det, hun skriver jo i boka her da at alle de her store navnene innenfor trosbevegelsen, det var jo, de var da med i Hillsong. De kom på besøk til Hillsong. De reiste med privatfly over for å være på møtene i Hillsong. Hovedlinjen med Amway, som jeg var inne på, er at de ikke tjener penger på å selge rengjøringsprodukter. Det er først når du er viktig nok til å lære andre mennesker å være som deg, at du kan lage bånd og DVD-er. The Double Diamonds i Amway og Head Honcho-predikanter er identiske tvillinger oppdratt fra hverandre, bare for at deres salgsstiler skal gjenforenes igjen på begynnelsen av 1990-tallet. Evangelistene selger Gud først, penger på andre plass. Amway tilbyr deg i det minste noen gullrensende ting, altså vaskemidler, til å begynne med.
Ja, hun, Tanja Levin tok i hvert fall et sterkt oppgjør med Hillsong da, og sier at det er mye snusk, og at de er innenfor trosbevegelsen. Og så har vi det da med han som har fått det inn til Norge. Han var jo med i trosbevegelsen til å begynne med. Jostein Krogedal. Vi kan se på en artikkel angående Jostein Krogedal fra langt tilbake i tid. Publisert november 2003. Det var en TV-dokumentar angående barnemisjonærene på TV i Norge, TV 2. Der kunne man følge kristne ungdommer fra menigheten Levende Ord på en treningsleir i Malmø og misjonsturné i Europa. I dokumentaren, der ungdommene blant annet får innprentet at onani og homofili er synd, blir de oppfordret til å betale penger til Jostein Krogedal fra Sandnes, som selv sier at han vil forandre Vest-Europa gjennom misjon. Så allerede i 2003 så kan vi se at Jostein Krogedal drev på med trosbevegelsen, og han oppfordret ungdom til å betale penger til han. Ungdom fra Levende Ord. Levende Ord var jo den menigheten jeg var medlem i. Og de ungdommene ble oppfordret til å betale penger til Jostein Krogedal fra Sandnes. 10.000 av kroner ble betalt kontant og på medbrakte betalingsterminaler. Nå mener Levende Ord grunnlagt av Enevald Flåten fra Jæren at Krogedals medspillere gikk litt for langt i å påvirke ungdommene til å gi. På grensen til det vi vil kalle manipulasjon, sier informasjonssjef Bjørn Olav Hammerstad i Levende Ord til Rogaland Avis. Nesten 70 000. Under et opphetet møte i Malmø ble Krogedal kraftig hyllet av predikanten, og da han selv kom på podiet startet kollekten. Da la ungdommene sedler i kollektkassen på scenen til Krogedal. Til sammen tok Krogedal og Eurotouch inn nærmere 70 000 kroner. Jeg kan ta selvkritikk på en ting, at offerkorgen sto oppe på plattformen der ungdommene la pengene sine, mens jeg sto der noen minutter, og da ble symboleffekten at de la penger ved føttene mine, sa Krogedal. Men, sier Krogedal og ler, det er jo ikke sånn at jeg hadde dem i baklomma på flyet hjem. Men det er vel sannsynlig at din opptreden påvirket givergleden her. Jeg vil ikke spekulere i det, men det kan du vel godt si. Firesiffrede beløp, både kontant og mine bankkort, ble godtatt, og ungdommene, de fleste under 18 år, dro kortene gjennom betalingsterminalen. TV 2s reportasjeteam så med egne øyne at enkelte ungdommer tastet inn firesiffrede beløp på terminalen. Ifølge Krogedal fikk Eurotouch inn 67 000 kroner i denne betalingsrunden. 27 000 gikk til å dekke underskuddet på dette arrangementet, mens resten gikk til driften av Eurotouch, sier Krogedal. Det innebærer finansiering av arbeidet med å misjonere Vest-Europa, som Krogedal mener er på vei i helt feil retning. Vårt samfunn har forlatt de kristne grunnverdiene det er bygd på, sier han. Etter Malmö-seansen har Eurotouch måttet tåle kritikk, til og med fra Levende Ord, som selv er avhengig av kollekt for å opprettholde sin egen drift. Sånn vi oppfattet situasjonen gikk det for langt i å inspirere unge mennesker til å gi, sier Hammerstad i Levende Ord. Fra scenen sa predikanten at enkelte i salen burde være i stand til å gi 10 000 kroner. Med såpass mange mennesker til stede mener jeg han gikk for langt. Noen ungdommer opplevde at det var Gud som talte til dem, og de ga ut fra det, sier Hammerstad. Bud nummer én er at det må være frivillig å gi. Bud nummer to er at ungdommene selv må bestemme hvor mye de skal gi. De må kunne gi penger med glede. Krogedal sier at predikanten nevnte både 50 kroner og 10 000 kroner, som et bilde på at det ikke finnes grenser, hverken nedover eller oppover, og han mener ikke at en tenåring skal gi tusenvis av kroner. Nei, er du gal? Det ville være uansvarlig. At noen hadde gitt alt han hadde, ville være galt. Men det var til stede andre enn tenåringer. En voksen person ga 5 000 kroner, mens en annen menighet ga det samme.
I en så opphetet situasjon, mener du at unge ungdommer selv var i stand til å vurdere om det var rett å gi? Alle deltagerne på leiren hadde med seg ledere, så hvis noen av tenåringene var i tvil om de skulle gi, kunne de gå til sine ledere og snakke om det. Er det rett at ungdommer som knapt har sin egen inntekt oppfordres til å gi penger til organisasjonen? Helt klart. Det blir på samme måte som Røde Kors eller Redd Barna eller Kirkens Nødhjelp, som står på gata og selger lodd. Det er aldri negativt å investere i en veldedig organisasjon som du har tillit til. Fra Hillsong nettside angående Justin Krogdal. Ja, der kunne du se, det var et innslag tilbake til 2003, hvor Justin Krogdal fikk ungdommer fra Levende Ord til å gi penger. Så mye som 70 000 kroner samlet han inn på scenen, og han hadde en boks stående på scenen. Og det var jo manipulasjon, og der kan vi se litt av hvem Justin Krogdal er, allerede tilbake til 2003. Han startet jo også intromenighetene, som da har gått over til å bli Hillsong-menigheten. Så lederen bestemte da at intromenighetene skulle bli Hillsong Norway. Her kan du Her skal du høre Justin Krogdal takke Pastor Brian for at hans intromenigheter får lov til å bli Hillsong. Ja, det var fra dagens sin TV-kanal. Her takket de Pastor Brian for at de fikk lov til å bli Hillsong Norway. Så intromenighetene til Justin Krogdal, de har han da ført inn til å bli Hillsong Norway. Og er det noe du kan lese om i norske kristne aviser i dag, så er det at de her Hillsong-menighetene, de har store problemer med lederstilen til han her Justin Krogdal. Og intro, de var jo allerede trosbevegelsesmenigheter. Justin Krogdal hentet inspirasjon allerede når intromenigheten bare var intromenigheten. Han hentet inspirasjon fra Joyce Meyer, Joseph Prince, Joel Osteen, Brian Houston med flere på den tida. I en tale av Justin Krogdal fra 2013 om å ta gode valg, er et av poengene å bestemme seg for hva du ønsker at folk skal si om deg i din egen begravelse. Justin Krogdal beskriver sin egen begravelse slik at han ser den for seg med alle typer mennesker, fra den kristne til blodhedningen. Dette fordi dette er mennesker som Justin ønsker å ha innflytelse over i livet sitt. Er dette det vi skal strekke oss etter? Og leve et liv som fører til at mange kommer til begravelsen med mange fine ord om deg. Mine påstander er at et slikt liv fører til egen rettferdighet, og er ikke et liv med Jesus i sentrum. Dersom vi sammenligner dette med vår frelser, Jesus Kristus, sin begravelse, var dette en helt annen virkelighet. Selv om han hadde levd et perfekt liv uten synd, ble han slaktet på et kors, pint og spottet. I en annen tale fra 2013 taler Justin om 100% nåde og skyldspørsmålet. Som innledning forklarer syndefallet i Edens hage med at Adam og Eva gjorde et dårlig valg. Dette er i beste fall mildt sagt en underdrivelse av hendelsen i hagen. Videre forklares det at dette dårlige valget førte til skyldspørsmålet for Adam og Eva. Hva er så skyldspørsmålet? Jo, at vi ikke er gode nok og har gjort noen ting feil som igjen distraherer oss litt fra Gud. Videre forklarer Justin, vi har en målsetning i alle introkirkene om å legge til rette for at du som har tatt imot troen på Jesus Kristus skal leve et 100% liv. Det vil si at den skylden som du går og bærer på, som andre har lagt på deg, som livet har kommet med og som bare har blitt slik, at du skal bli fri den skylden og ta imot det som Gud har for deg. For skyld skaper avstand fra han som vil gi oss disse gode tingene. Dette er et klassisk eksempel på hvordan ordet forvrenges og synden ufarliggjøres.
ufarliggjøres. Dette er så ufattelig dårlig at jeg nesten ikke vet hvor jeg skal begynne. Først tales det om syndefallet og Adam og Evas dårlige valg. Dette sier ingenting om den enorme størrelsen av synd dette er, og heller sies det ingenting om hvem det syndes imot, nemlig Gud som skapte menneskene. Så tales det om skyldspørsmålet til Adam og Eva, og at vi som mennesker sliter med skyldspørsmål i form av at vi ikke er gode nok og har tatt noen dårlige valg. Se hvordan groteskheten av synd mot en hellig Gud blir omgjort til noe ufarlig som dårlige valg. Det er typisk trosbevegelsen. Ja, så det